Snow. Jeg tror det er vi råd til å gjøre for å få smert mat ut. Oi, ja, det er det. Mange år er det, jo. Han gir sin verge marine, men ikke vi. Snow, vi. Nei! Hva er det nå igjen? Nei, ja. Hva er det nå igjen? Hva er det nå igjen? Så det er ikke hans. Nei, ja! Det er ikke hans. Nei! Skal ha med noe smert. Ja, hva er det nå igjen? Skal ha med noe smert. Hva er det nå igjen?